Tanita og jeg har kjent hverandre I et par år nå, og har allerede pusset opp to båter. Jeg gleder meg jo veldig til å se han da, fordi det nesten ingen andre enn Tanit som setter like stor pris på å være ute på hav I små båter som meg. Han kommer fra en øy sydpå med bare 60 familier, fikk et stipend og en fet utdannelse I Bangkok, men valgte å trekke seg tilbake til båtlivet av filosofiske grunner. Som god nordmann så bruker jeg fjellvettreglene uansett hvor jeg drar. Lytt alltid til kjentmenn. Og det første rådet Tanit ga meg var at vi burde hive oss I en bil og kjøre opp til Kurabri og spare to døgn I åpen sjø. Hva tror du om været? Problemet at da må vi finne en båt der oppe. Kan vi gå eller ikke gå? Hvis vi går, jeg tror vi kan gå med en stor båt. Hvis vi har en stor båt. En god kapten. Why you need good captain if you have big boat? Maybe you can take small boat, small long tail. Huh? Can take small long tail and good captain. Huh? I think the more long tail, not cool. But we check. Kona til Tanit ville gjerne være med oppover, for hun har ikke vært der siden tsunamien. Og en av de tingene hun ville se var den enorme stålbåten som ble slengt over en kilometer inn på land. Jeg tror ikke du finner en eneste thai på denne kyststripen som ikke fikk livet sitt forandret under tsunamien. Og for thaiene så det jo veldig vanlig å skjule livets litt tyngre sider bak et smil da. Det jo ikke mer enn 100 år siden sist det var en tsunami I dette området. Og man kan jo spørre seg om denne tsunamien også vil bli glemt om 100 år. Men Mokenfolket animister og dyrker da sine forfedre og husker sin historie veldig godt. Så de vet akkurat når det kommer en tsunami, for de leser tegn I naturen omkring seg. Og blant Mokenbefolkningen var det ingen som omkom. Jeg har hørt at det kanskje var en, og han var invalid. To ting jeg måtte gjøre når vi kom til Kurabri. Det ene var jo å forsøke å finne ut hvor Hook befant seg. Han nemlig den eneste moken jeg vet om som snakker thai. Det andre var å prøve å lokalisere Konjao. Visst nok den eneste som fremdeles husker hvordan man bygger en seilførende kabang. This is Kurabri Pier. Just have to go talk talk. Og når vi kom fram så ble det jo akkurat sånn som man kunne forvente. Først så var det å løpe rundt og prøve å finne en båt blant fiskerne. Men de jobber hele tiden, så der var det ingen som kunne ta oss med. Så da måtte vi prøve motorbike taxi gutta, det alltid lurt. Og senere over til en annen kar som kanskje kjente en kar, og så videre. Så kom tidevannet og satte alle båtene på land I gjørma, og der sto vi. Det jo en del båter her, da. Men det ingen som tør å gå ut til Syrien akkurat nå. Men til slutt så ble vi tipset om en kaptein som virkelig var I beit for penger. You want to go to Syrin with this engine? I think maybe we try first and see if it's good captain or not. Yeah. This one, I think they make 1965 something. Yeah. More old than me. But old can be good, I hope.
want go to Suriname Island, oh. We cannot go with only one long tail. We can use two long tail. You decide price with him and we go. Yes, yes. One condition. We go very, very early tomorrow morning. Very early. Etter prøveturen så virket det jo som motoren hadde vært kjørt ganske jevnlig da. Så vi avtalte Elisabeth å legge ut neste mål. Da var det plutselig et par ting som jeg hadde litt liten tid til å få fikset da. Det ene var å få tak I hook. Det andre var å prøve å finne den sagnomsuste Konjao. Når det gjaldt å prøve å få tak I hook, så hadde jeg allerede alliert meg med Scott, en amerikaner som bor der nede på heltid. Det Scott fortalte meg var at foreldrene til hook nå bor I et hus langt inne på land. Det synes jeg var litt merkelig, men det ante meg hva som nå var I gjære. Big rain again. Og det endte med var jo at vi kjørte I over en time innover en nylagt betongvei rett ut I jungelen. Inntil vi kom fram til cirka 120 kliss nye ferdighus. Kanskje en fjerde del som var bebodd, resten stod tomme og bare ventet på å forfalle. Typisk eksempel på nødhjelp etter tsunamien, hvor noen har vært mer opptatt av å skryte at de bidro, enn å faktisk hjelpe. When you see somebody, you stop, I go to ask. Nei, gå ban kong hook til gjør det, gå surin var det kapp, du har en jævn kapp. Kapp. Det så tæt det. Kom med, kapp. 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 Hvis du vant til et liv på havet, så må det jo være som å komme I fengsel og havne ute der. Hvis du ikke har råd til en moped engang, ikke sant, så kommer du deg jo aldri vekk derfra. Let's see, fourth house. One, two, three, fourth. This one, this one. Ah, hook you may. I think you look a little bit like Hook. Med en gang jeg så faren til Hook, så visste jeg hvem det måtte være. Jeg fikk den der rare følelsen av at han fyren, han kjenner jeg liksom. Nei, så husker jeg det sto en modell av en kabang på bordet der, og det var veldig for seg gjort. Så tok Tanit tak I meg, og da fikk jeg en overraskelse som jeg ikke trodde var mulig. This man can make big kabang. This man. This is the man. Yes. Vi hadde funnet Konjao. Konjao Hooks far. Konjao kunne jo bekrefte at Hook nå var ute på Surin. Og hvis vi hadde tenkt oss ut dit, ja da ville Konjao gjerne være med han også.